André Lindboe, du sa unnskyld til hele Anders By på TV2. Hva kan du si nå når skuffelsen har lagt seg i garderoben her? Nei, det blir vel det samme egentlig. Unnskyld til Arnold By. Vi hadde et stort håp om cupfinale og ønsket det mer enn noe annet. Så at vi sitter her nå og er skuffet og forbanna. Det er ingen god følelse og altså, honnør til Halden som gjør en alright match, men vi er ikke på høyde i dag. Du har sjansen til å utligne og skaffe ekstra omganger helt på tampen. Hva kan du si om situasjonen der? Det er en situasjon jeg aldri skal ta. Jeg tror at det er såpass kort tid at jeg må dra et skudd hvis jeg skal få en avslutning mot mål. Så viser det seg det at det er det ikke. Så jeg skulle aldri tatt den i det hele tatt. Jeg burde vært bedre informert egentlig når jeg går der. Så jeg burde klart å fått sett tida før jeg dro det skuddet egentlig. For 7 sekunder, det kunne gått noen sekunder til, mener du, så kunne jeg fyrt av? Absolutt. Ja. I hvert fall med fasit i hånd, så det er lett å være etterpåklok. Men alt i alt, hvorfor går det som det går? Det er jo en tett og jevn kamp, det får en veldig fin start, og så kladder det litt her og der. Nei, det er vanskelig å si hvorfor det går som det går nå, så tett etter match. Vi er nødt til å se matchen og se hva vi gjør feil, hva vi gjør bra, og så får man egentlig analysere det, bli ferdig med det, og så er det en ny ekstremt viktig kamp på søndag som Europa Cup. Som er Europa Cup, og hvor det egentlig er vel så viktig at det publikummet som var her i dag, som går skuffet hjem, at de faktisk hjelper oss videre igjen. Hva kan redde sesongen for sinnelaget til ØIF Arendal nå? Det snakker ikke om at sesongen til ØIF Arendal er ødelagt. Selvfølgelig, vi har uttalt at vi vil være med å kjempe om hver titel. Nå røyker vi semien. Som vi mener ikke er godkjent. Men det er ikke noe snakk om at vår sesong er ødelagt. Det aller viktigste og gjeveste for Øystad er at vi skal være med å kjempe om Champions League-plass. Og dit er det langt til. Det er mange måneder før vi skal stå og analysere sesongen.